Ja, norsk i teta. Finn Hågen Krog foran Sondre Turvold Fossli. Finn Hågen Krog ny på sprintlaget for første gang denne sesongen. Han var jo på Ålrand-landslaget i fjor. Han har vært veldig solid gjennom hele sommer og høsten, Sondre. Se på Halvarsson. Jeg synes det er sterkt det han har gjort. Han har kommet langt bakfra nå, helt opp igjen. Ola Wiggen Hattestad heller ikke gitt seg. Han er lang, drøy bakke dette her. Mange får hammeren akkurat mot toppen her, men noen fosser jo bare videre. Ja, og det er Sondre Turvold Fossli, og det er Finn Hågen Krog. De sparte litt krefter når de andre brukte mye, og utnytter det opp mot bakketoppen og får en voldsom luke. Ja, begge de to norske flyr den bakken veldig godt, men hvor er Ola Wiggen Hattestad her? Og der lå det en stav. Og den staven, den tilhørte Sondre Turvold Fossli. Han går med én stav, dere kan han holde unna. I diagonal oppover oppløpet. Må gå 200 meter med én stav. Kalle Halvarsson, han ser situasjonen og gir alt han kan. Nå kommer ikke fram. Det blir Finn Hågen Krog som vinner foran Sondre Turvold Fossli, som går videre med én stav. Ja, det er egentlig dagens prestasjon så langt. Beholder roen og går godt i diagonalgang faktisk med én stav der. Plutselig så jeg at Finn Hågen Krog måtte gå til side for en stav, og så holder han rytmen bra der fremme, så det var ikke så lett å se med en gang. Men sterkt også av Finn Hågen Krog er da helt ute av det forrige helg, og nå går han inn til seier i dette hitet. Vi ser hva som skjer her. Ja, staven bare forsvinner. Den ryker opp i heftet. Og da er det lett å stresse i en sånn situasjon. Man beholder roen her som en ringrev, egentlig unge Sondre Turvold Fossli, og går fint på ski her, selv med en stav. Stabil og fin i kroppen.